Hallo, hallo, det Anorexio, og velkommen til en ny mini-filler-episode, fortsatt ifra Joe Danger. Denne gang er det Event Spring Terry, collect all the pickups. Ok. Crouch and release when you hit a spring to super spring jump. Ja, men hvordan croucher jeg da? Hallo? Jeg vet ikke hvordan jeg croucher jeg. Hva tast er det da? Help! Åh, ja, sånn ja, ok. Ja, nå er jeg med. Da kjører vi på. Sånn. Jeg må vist enda høyere. Hvordan? Der ja, aha. Hvis jeg trykker space akkurat når jeg er på den. Aha. Nice. Ok. Sånn. Og så opp her. Og så skal vi ned. Ta alle deg med. Sånn, flott. Og så skal vi ta deg. Jeg konsentrerer meg nå. Sånn. Og vi skal kombinere triksing og alt mulig. Der. Det håper går galt. Jeg trykte feil knapp. Du skal opp, Joe. Opp skal du. Sånn, ja. Flott. Og så skal vi opp her. Triks med litt. Sånn. Ok. Der fikk man der. Yes. Yeah, ok. Jeg stokk. Det var bomber der. Ok. Ok, hvorfor kjører du ikke? Ok, tastaturen min som tuller. Ok. Sånn. Da fikk vi litt poeng. Nei, du trykker feil knapp. Du skal trykke sånn. Oh yeah, det var et bra hopp. Sånn skal det gjøres. Ok, yeah. Der fikk vi alle mutterne, så da skal jeg bare komme meg opp. Sånn. Sånn skal vi gjøre her. Vi skal opp. Opp, Joe! Opp! Sånn, ja. Flott. Og det var de der farlige bombene. Hvordan skal jeg komme over deg da, liksom? Hæ? Jeg begynner å bli stresset og irritert. Slutt, Joe! Kjerp deg! Og... Døven døtte, det var veldig defekt effekt der. Ok. Nå tuller tastaturen mitt litt igjen. Sånn kan jeg få mer fart hvis jeg... Au! Det var ikke sånn jeg skulle gjøre. Kan jeg få tak i den mutteren der oppe på en eller annen rar måte? Nei vel, jeg kan prøve på nye, jeg. Stresset. Litt grann stresset. Ok. Jo! Ok, sånn. Så opp her. Nei, jeg trykker feil, sånn. Ok, slipper litt gass. Da får han tydeligvis boost, han karen her. Sånn, Mr. Joe Danger. Ok, og så opp her. Det var feil knapp igjen det, du. Jeg skulle triksa, ikke fisa, skulle jeg ikke si. Sånn, ja. Flott. Ok. Sånn, og så er det de bombene der oppe. Hvordan kom jeg forbi dere? Sånn gjør vi det. Yeah! Seier. Det er seier. Bronse? Ikke bare mer enn bronse. Vi skal ha gull. Men nå må jeg gjøre det en gang til. Jeg kan ikke nøye meg med bronse. Det må være bedre enn det, altså. Skal vi se. Trikse litt. Sånn. Trikse litt der også. Sånn. Så trikse vi litt over her. Sånn. Bare samle det vi kan av poeng her nå. På samme tid. Sånn. Joho! Masse poeng. Yeah. Se den. Jeg tror de skulle klare deg. Sånn. Ok. Hvorfor kommer du ikke opp? Sånn, der. Ok. Nå har jeg masse poeng. Det bør holde det poenget jeg har nå, så da kan jeg roe meg litt ned på triksinga. Ok, klar med dette en gang til nå da. Kom igjen. Også boost. Yeah! Oh yeah,
Kom igjen, gull, gull. Yes, der har vi gull, og vi har alle mutterne. Yes, og vi fikk stjerner. Sånn skal det gjøres. Da ses vi I neste episode av Joe Danger. Ta-ta. Og så skal vi opp her. Yes. Hvem som lager den der lyden? Er det bare jeg som håper den? Oi, vi glemte en mutter. Vi må ha alle mutterne, sånn. Yeah! Ok, nå trikser vi litt til meg. Nei, der trodde jeg kom. Ok, dette er bra. Jeg synes jeg gjør en god jobb, men det som tingen at dette her bare training, så det blir verre når vi setter I gang for fullt. No, Joe! Dette her skal liksom være en mini-episode. Det blir ikke mini hvis du skal holde på sånn sett det her. Kom deg oppå. Sånn, ja.